kommer Susanne Pettersen hit og skal spille golf med 8 stycken samarbeidspartners som har vært med og donert penger til Right to Play, som er Susannes veledighetsambassadørorganisasjon. Så det har vi lagt opp til en folkefest her i dag. Folk skal ha det gøy, spise pølser og lytte på musik og rock'n'roll. Så det blir en folkefest. Ja, det er jo veldig viktig at folk får opp øynene for veledighet, og vi på Kongsberg er veldig glade at folk får opp øynene for Norges beste golfbane. Og jeg tror Tutta kommer til å bli veldig positivt overrasket over hvor fin banen er, så for oss er det en super win-win-situasjon. Ja, det er layouten på alle hål, at det ligger veldig vakkert med Skrimfjell og Numedalslågen, og nei, det er bare utrolig fint, det er det. Og veldig bra stand på banen også, greener og fairways. Og til tross for at det har kommet veldig mye regn de siste dagene, så har banen klart seg veldig bra. Høydepunkten blir når Susanne gjør birdies, og når hun forteller at hun skal komme tilbake snart igjen. Først er det jo fantastisk morsomt å komme hit til Kongsberg og spille og møte nye mennesker, og samtidig så er man sammen om å gjøre noe bra for en god sak, og Right to Play har jo vært en god samarbeidspartner med meg i mange år, og det er veldig hyggelig å dra med nye mennesker inn i dette prosjektet. Nei, nå var jo Kongsberg så heldig at de kjøpte en dag med meg da, i fjor på aksjonen, så da må man jo gladelig stille opp da og holde sine løfter. Ja, det er fantastisk å se så mange mennesker komme ut og glede seg over idretten og alle som spiller. Det er kult, og banen er kjempebra. Jeg må si jeg er veldig imponert over hvor lite vann det er på banen. For jeg vet at det var nesten svømmebasseng her i går, hvertfall. Så enorm innsats til alle de frivillige som har gjort det spillbart. Nei, det her er jo singen som vi spiller hele tiden. Texas Scramble er en fin sosial form hvor mindre press på kanskje amatørene. Alle har en real sjanse, og det er en veldig vennlig form for golf, og det var veldig hyggelig å spille med de 4 spillene da. Nei, altså, jeg er egentlig midt i sesongen, så for min del så er det ikke noen forskjell på uker til og fra, men turen drar nå til Frankrike og spiller det vi har neste uke, og så er vi jo 24 som skal spille Solheim Cup uken etter i Tyskland, så det blir 2 intense uker, og så drar vi til Asia i 6 uker, tror jeg, så blir det vel nok ris og speilegg for meg de neste 3 månedene. Nei, jeg tar det som trening, ja da. Jeg må jo bruke tiden effektivt, det er ikke så mye tid man har til over, så det er å kunne spille 18-0. Det var egentlig, ja, det er selvfølgelig, det er jo innsatsen som går til Right to Play, men det var sykt kult å se amatørene være skitnervøse på første tid, og egentlig bare overlevere. Nei, altså vi har jo gått inn her i Kongsberg Golfklubb som en sponsor. Fungerer jo kjempebra. Og nå i dag er det jo spesielt hyggelig med at Susanne Pettersen spiller her og vi får være med på det. Ellers så har jo Hurtigruta Kajakk en god løsning her for de som spiller golf. At vi reparerer og skifter frontruta mens du er ute og spiller. Du er jo ute på banen her i 4-5 timer. Bilen står på parkeringsplassen. Og da er det veldig enkelt at vi kan ordne med ruta hvis det er noen skade på den. Det er viktig, for altså det her fremmer jo brandet vårt. Når Hurtigruta Kajakk stiller her, så er det jo ikke dermed sagt at vi får noen jobber her og nå. Men det er jo brandet Hurtigruta Kajakk som er viktig. Pluss at det her er jo da et arrangement akkurat det som er nå, da, som går til en god sak. Og Hurtigruta Kajakk, vi stiller opp der vi kan bidra med noe til de som trenger det. Nei, altså her regner jeg med at Henner tar hole in one, er det ikke det som er tingen? Det er vel ikke her du kan vinne en bil, men du kan vinne Hurtigrutas ære da.
Det har vært utrolig morsomt. Jeg er veldig glad for at jeg gikk ut på førsten i uten henne, sånn at man fikk litt tid til å senke skuldrene. Men så fort man liksom hadde slått første slaget, så synes jeg det gikk veldig greit. Hun er veldig hyggelig og god på smalltalk, så da går alt en gang. Bare å få lov til å være med, egentlig, for jeg fikk vite i går at jeg fikk lov til å spille, så da ble jeg veldig nervøs, men ettersom dagen gikk så gledet jeg meg bare mer og mer. Så jeg er veldig glad for at jeg fikk muligheten, for kanskje man ikke får den igjen i hvert fall. Jeg er 25 år, spilt golf i ca. 15 år, spilt aktivt som junior, koset meg veldig med det. De siste årene har det blitt lite på grunn av jobb og studier, men nå i år så har jeg prøvd å satse litt igjen da, ikke sånn veldig satsing, men å klare å være her og mellom jobb og andre fritidssykler, så har jeg satset litt på golf her. Til tross for at det da regnet vanvittig mye, så har banen utrolig flott, og de frivillige har stått på veldig de siste dagene, vet jeg. De har vært her både sent og tidlig, og været har vært perfekt. T-skjortevær, det kan man aldri klage på. Og veldig, koset oss veldig i flighten, og hatt det veldig hyggelig. Du er på kjellet. Ja, jeg ønsker at vi skulle høre litt om hva han faktisk lager. Det her er veldig vakkert. Fin applaus da, for... Ja, takk.